Velkommen til del to av denne serien. I denne videoen vil jeg ha fokus på å spille rene toner, som er noe av det første en nybegynner burde begynne å ha fokus på. Selv om det er viktig å ha, eller jeg kan først forklare hva jeg mener med rene toner. Munnspillet har jo disse 10 hullene. Nybegynnere opplever ofte at det er vanskelig å bare få ett hull til å lage lyd om gangen. Det er litt forskjellige teknikker for å få til det. De skal jeg gå inn på. Forskjellen fra en ren lyd er jo at du spiller de to hullene, noen ganger mer, mest sannsynlig ikke, som er rett ved siden av. Dette gjør at du spiller en akkord, og det er ikke alltid det er negativt. Det er en mye brukt teknikk, men det er en teknikk man burde ha kontroll over. Det høres fint ut hvis man er bevisst når man bruker den, og at det ikke skjer fordi man ikke har kontroll over hvordan man spiller. Men det betyr at det ikke gjør noe om du ikke får det til på hver eneste en. Det går fint an å spille med flere hull på en gang. Det vil låte fint. Men det er viktig å lære seg denne helt grunnleggende teknikken i begynnelsen. Og klare å få på alle hullene, og få bare ett hull til å låte om gangen. Her er en ren tone. Her er en møkkete tone. Holdt jeg munnspillet feil her. Prøver det litt mørkere. Det var en ren, en møkkete. Vet ikke hva du legger i forskjellen du hører. Det blir mer lyd når tonen er møkkete. Litt rart å kalle den møkkete, men når vi sier at en ren tone er bare én, så vil jo da møkkete være en akkord. Det er jo en akkord man vi spiller. For å få til dette, så jeg har lagd en video på dette her tidligere, men jeg tar det med i denne serien for ordens skyld, for det er helt på sin plass. Jeg bruker mye den teknikken her, at jeg former munnen til en slags strutmunn, sånn at jeg konsentrerer den lufta som kommer ut til et område. Sånn at når du vil blåse liv i et bål, så holder du fingrene foran. Litt det samme uten fingrene. Jeg syntes det var veldig vanskelig å gjøre de andre teknikkene i starten, og brukte den teknikken i mange år. Det fungerte helt fint. Men nå når jeg har lært alle teknikkene, så ser jeg tilbake på det som ikke en feil, men jeg burde kanskje brukt mer tid på å lære den andre teknikken, som kalles for tungeblokking. Der legger du tunga på siden av munnspillet, sånn at du får et lite hull på siden av munnen. Fordelen med det er at du kan fort veksle mellom å spille akkord, en møkketone eller en enkel tone, en ren tone. Som er en veldig utbredt teknikk. Det virker å være veldig tilfeldig hvilken fremgangsmåte folk foretrekker. Nå helt i starten, så er det viktigste å få til å spille en ren tone. Hvordan du får det til, det har ikke så mye å si. Vi skal lære en sang som egner seg godt når man ikke helt klarer å spille rene toner. For det gjør ikke noe om du ikke klarer det i den sangen her. Sangen heter Down in the Valley. Jeg også kjent som Birmingham Jail. Jeg skal vise den først. Må du unnskylde om jeg gjør noe feil, for det er lenge siden jeg har spilt sangen. Jeg spiller den først med rene toner. Skal vi se.
Det var med rene toner. Det kom inn en akkord her og der, men stort sett rene toner. Nå skal jeg spille den helt uten rene toner. Og så skal jeg spille den med begge deler, med en kontrollbruk av urene toner. Så der er forskjellen. Tre ulike måter å gjøre det på. En siste som ikke trenger å, som jeg har tenkt å komme litt inn på seinere, er å bruke tungeblokking og rytme i akkordene. Det skal vi komme inn på seinere. Men fokuser på å spille rene toner. Finn din fremgangsmåte. Eksperimenter om det er med truet munn eller tungeblokking. Så har det ikke så mye å si. Men bruk tid på dette. Og spill melodier. Spill de feil, og så vil teknikken komme. Men det er viktig å ha et fokus på det. Okay, vi ses i neste video.